Blomsterhandlersken, Gro Dale. Kapittel 1. En gang for lenge, lenge siden var jeg uten form. Det var sorgløse tider. Det var tider uten ansvar. Og så ble jeg en fisk og svømte rundt i havet, før jeg en vakker dag krøp opp på land og utviklet lunger. Nå puster jeg helt av meg selv. Ubesværet. Sitter i sofaen og puster. Står ved vinduet og puster. Står foran speilet på badet og ser meg selv puste. Det ingen selvfølge at det blitt slik, at jeg har endt opp som meg. Moren min synes jeg burde være mer takknemlig. Hun sier at jeg ikke skal ta alt dette for gitt. Huset vårt, som nesten uten lån, Even, barna, jobben min i blomsterbutikken. Hun synes jeg burde gå litt mer inn for ting. At jeg skal satse litt mer, for alt strengt tatt mulig, pleier hun å si. Og gi meg dårlig samvittighet for at jeg ikke har blitt til noe.